Her sitter jeg sammen med Petter Dille. Det gjør du. På Bakklandet I Trondheim. På antikvariatet. Rett og slett. Et nydelig sted. Mm. Hvilke forhold har du til Trondheim? Det jo en av byene I mitt hjerte, rett og slett. Jeg har bodd der I en femårsperiode fra 2003, flyttet rett etter videregående. Men så har jeg også oppvokst med å komme hit en gang eller to I året, for jeg hadde både et par tanter og en onkel I denne byen, så den har jeg vokst opp med. Så det en fin by, altså. Mm. Du jo opprinnelig fra Namsos. Det stemmer. Jeg fra Otteria, da, rett utenfor Namsos. Mm. Så, født og oppvokst på en gård, da. Kom Susanne en vårdag I 84, bodde på Åtria frem til jeg begynte på videregående, som jeg gikk I Namsos. Så nå har søstra mi og mannen hennes tatt over gården, så stadig vekk på besøk der. Det et fint sted å være. Ja, og I går så var du på fest da. Ja, det var jeg. Det var det årlige ungdomstinget I Nidaros bispedømme som ble avholdt, så da var det over 60 delegater fra de to trøndelagsfylkene som utgjør Nidaros bispedømme som var samlet. Og da fikk jeg lov til å holde et foredrag for de om flyktningesituasjonen og menneskehandel, da, var bestillingen. Mm. Wow! Wow, det jo... To ganske heftige tema, rett og slett. Men jeg har jo vært aktiv I Refugees Welcome-bevegelsen siden oppstarten på senesommeren 2015. Så jeg har snakket en del om det før, og så skulle de ha menneskehandel som tema. Så da fikk jeg en real utfordring. Men har jo lest en del da, og funnet ut at det jo ganske mange menneskesmuglere, for eksempel, som tvinger mennesker på flukt til å egentlig komme I en situasjon som ganske lik den som menneskehandel og slaver faktisk. Det et veldig viktig tema. Veldig viktig tema. Og nå det enda viktigere fordi vi ikke ser det så synlig I vårt gatebilde og i mediebildet som vi gjorde for et par år siden. Grensene jo stengt nedover hele Europa, så at... Det litt lettere å holde det på avstand og ikke forholde seg så mye til det. Når vi snakker om media, så har jo du din egen kanal, petterdille.com. Mm. Stemmer det. Det da en, jeg vet nesten ikke hva jeg skal kalle det, men det jo en sånn sosiale medier slash YouTube slash, ja, kanal. Ja. En blogger også, eller? Ja, jeg tenker jo egentlig ikke på meg selv som en videoblogger. Har jo blitt fortalt at hvis jeg skal erobre YouTube, så må jeg jo begynne mer med videoblogging. Men jeg tenker jo at de temaene og de folkene jeg prater med viktigere enn hva jeg spiste til middag. Du også prest? Det stemmer. Eller det jo det egentlig. Det jo det jeg bruker mesteparten av tiden min på. Så jeg jobber I en menighet på Lørenskog utenfor Oslo som prest. Mm. Men det veldig interessant, for at jeg lurer litt på I forhold til det med du prest, og veldig aktiv I sosiale medier. Hvordan kombinerer man det? Eller sånn, det kanskje ikke så vanlig. Jo, det mer vanlig I dag enn det har vært tidligere. Ja. Ja, jeg tenker det jeg merker utfordringen, det jo ikke nødvendigvis å være I sosiale medier, men det at jeg har en YouTube-kanal som heter Petter Dille, og at jeg heter Petter Dille, og at det å ha den YouTube-kanalen like mye en merkevarebygging av meg selv, og det kjenner jeg kan være en utfordring I møte med et prestyrke som handler om å gi rom og plass til de menneskene jeg møter. Så det kjenner jeg litt på innimellom. Men så tenker jeg også at jeg synes jo det jeg lager egentlig ganske bra. Og da det her også noen av verktøyene man tar I bruk sosiale medier. Og det mitt navn og det mitt fjes som på en måte fronter den butikken. Så jeg kunne ikke ha gjort det anonymt heller. Men der det noen, kan vi si, jeg sier ikke at det ikke går opp I det hele tatt. Men at det noen motsigelser eller noen utfordringer der som jeg kjenner på. Ja. Nå fremover så må vi jo selvfølgelig følge med Petter Dille. Hva det vi vil se de neste episoderne dine? Ja, nå jeg akkurat lagt ut en hel haug med episoder I en bispespesial, hvor jeg prater med de nominerte til bispeembetet her i byen I Trondheim og I Nidaros bispedømme. Og så vil det komme, jeg har spilt inn 2-3 episoder til, som kommer utover våren. Den ene så pratet jeg med en professor I Stellenbosch utenfor Cape Town I Sør-Afrika. Og da snakker vi om hvordan går det med Sør-Afrika post-apartheid. Så spennende. Blant annet. Mm. Gleder oss å se mer av deg, Petter. Ja, så fint. Takk. Takk skal du ha.